Hei, mitt navn er Kjetil Sømå. Jeg jobber som kunst- og håndverkslærer på Høgskolen på Vestlandet på Campus Stord. Hos oss så bruker vi laserkutteren blant annet til å lage grindvever, som de dere ser på skjermen her nå, som er laget av lærerutdanningsstudenter. Da bruker vi Inkscape til å tegne dem i. Og vi har også laget bokser og esker og skrin, sånn som for eksempel den dere ser på skjermen nå. Og det er den typen vi skal demonstrere i denne filmen, den typen ovale former. Jeg kommer til å lage en elliptisk boks i den filmen her, men teknikken kan brukes til alle sånne kurva former. Det er litt forberedelser og regning involvert i dette, ikke så veldig mye, men for ikke å bruke masse tid på det i filmen, så skriver jeg bare ned noen sånne tommelfingerregler som jeg kan følge når man skal planlegge en egen boks. Men det er fullt mulig å bare følge filmen, gjøre akkurat det samme som jeg gjør, sette inn de samme målene, så vil det fungere som en øving. Så da bare setter vi i gang. Starter med en ny skisse, og starter i topline. Og nå skal jeg ha noen hjelpelinjer for å bestemme bredde og høyde på boksen. Så jeg taster L på tastaturet for å lage en linje, og så trykker jeg X for å gjøre det om til konstruksjonsgeometri. Du kan se her oppe at det blir blått på konstruksjon. Plasserer det bare over origo der, og gjennom origo den veien. Og så setter jeg inn dimensjoner, trykker bare D for dimension. Trykker jeg der, så legger jeg inn 100 mm. Og så kan vi legge inn 70 mm. Og så vil jeg at det origo skal stå i midtpunktet på begge disse her to. Så går jeg på midpoint, trykker jeg på origo og den linja, og origo og den linja. Sånn som det. Så da har jeg det krysset. Så skal jeg tegne selve ellipsen. Da trykker jeg på den spline der sånn. Trykker jeg X, for nå skal jeg ikke ha konstruksjonsgeometri lenger. Klikker jeg på alle punktene rundt endepunktene. Sånn. Så skal jeg bruke offset. Trykker på den. Og så skal jeg ha veggtjukkelsen, og dette skal da skjæres ut i 4 mm finner. Så skriver jeg 4. Men jeg skriver minus 4 for at det skal gå utover. Sånn som det. Trykker enter. Så skal jeg tegne den første firkanten som skal utgjøre tapphullet her. Og når det gjelder bredden som jeg velger her, og antallet og sånne ting, så forklarer jeg det i teksten under filmen. Så det gjør nå at jeg tegner bare et rektangel, litt sånn tilfeldig plassert på utsiden her sånn. Trykker Escape for å gå bort fra rektangelverktøyet. Og så kan jeg da gå på Create, velge Point. Så setter jeg et punkt i midten på den høyre linja. Der sånn. Går jeg på Constraints, så velger jeg Coincident mellom det punktet og hjelpelinja her sånn. Så skal jeg legge inn noen bredder her, og på dybden så er det viktigste bare at den går på utsida her sånn, så at den bryter en linje rundt hele, så skriver jeg bare inn 5 mm på den. Sånn som det. På bredden så legger jeg inn, trykker jeg på disse prikkene her sånn, så legger jeg rett og slett inn Measure, og så klikker jeg på den elliptiske formen som var utgangspunktet. Så tar jeg bort alle kommaene, bortsett fra 3, for vi trenger ikke noe mer enn det. Det er mer enn nøyaktig nok. Og så deler jeg på 60, og som dere ser av teksten under, så er det viktig at det tallet er delig på 3, det vi legger inn her nå, og at tallet her, altså bredden på den tappen, ikke blir for stor, for da får vi for stor avstand mellom kutta, som skal da gjøre at fineren vår blir fleksibel. Så hvis det blir for stor avstand, så blir fineren for stiv, og så vil den knekke når vi prøver å bøye den rundt kurven der. Så det står en sånn tommelfingerregel for det under i teksten under filmen. Nå skal jeg plassere den korrekt her sånn. Nå vil den alltid ligge på linje med den, for det punktet er koincident med sammenfallende med den linja, det punktet og den linja. Så da plasserer jeg det ene hjørnet også på ellipsen.
Sånn som det. Da er den plassert. Så kan jeg ekstrudere den, da trykker jeg bare E på tastaturet. Og så må jeg få med alt sammen der, så jeg tar med den lille skalken der. Tar med den store der, og den. Så skriver jeg 4 mm, som er da materialtykkelsen. Trykker Enter. Så da har vi den ene klossen som da skal utgjøre tapphullet faktisk på toppen. Så tar jeg fram skissa mi igjen. Og så skal jeg nå repetere den rundt formen her sånn. Så da går jeg på Create, går på Pattern, Pattern and Path, trykker på den, og så er det den klossen her som skal repeteres. Under Path så er det den der. Og så vil vi at de skal vri seg langs den banen, de nye klossene, så jeg trykker på den Path Direction her sånn. Så kommer de fram her, ser dere. Og under antall så ønsker jeg å ha 20, men i og med at dette er en lukket kurve, så vil start og sluttpunkt være på samme sted. Så hvis jeg skriver 20, så vil jeg bare ende opp med 19 stykker. Så jeg skriver 21. Under distance, så kan vi igjen bare trykke på measure. Og så trykker vi på den. Og da ser dere at det forsvinner alt sammen, og det er rett og slett for at det er for mange decimaler for Fusion 360 å håndtere. I hvert fall teorien min. Så hvis jeg tar bort de, så går det fint. Og så kan vi ta bort den doble enden, så jeg går på suppression her sånn, og så bare trykker jeg på den haka der, så at vi ikke får to oppå hverandre der. Trykker jeg OK. Så da har vi de. Det neste jeg vil gjøre nå, det er å trykke E på tastaturet, og så ekstruderer jeg den og den som et stykke, og så må jeg i tillegg få med disse to delene her. Fordi at skissa ligger og deler opp formen der. Trykker jeg 4 mm. Og så går jeg fra Cut til New Body, sånn som det, og trykker OK. Så skal jeg bruke disse klossene til å skjære ut tapphull i den platta her. Da går jeg på Combine. Og under Target Body så velger jeg topplata. Og så velger jeg Cut. Og så trykker jeg på den første av bodyene her på venstre sida. Holder jeg nede Shift, og så trykker jeg på den siste. Og så OK. Så da har vi skåret ut alle de. Så da har vi toppen vår. Den skal vi skjære ut en ellipse her innenfor, så at vi får åpning i toppen. Men før vi gjør det, kan vi ta og lage en kopi av den her, og flytte til høyre. Vi velger da Create Copy, og Translate her sånn. Så flytter vi den i X-distansen, og da passer det å flytte den 120, for da får vi 2 cm mellomrom mellom de to. Så trykker jeg OK. Så da har vi de to. For å skjære ut midten av den her, så høyreklikker jeg på toppen. Velger Create Sketch, sånn som det. Og så høyreklikker jeg på utsida, går på Sketch og Project. Og så klikker jeg på den ellipsen som vi tegnet først. Trykker jeg OK. Så går jeg på Offset, og så trykker jeg på den samme ellipsen en gang til. Og så kan vi flytte den for eksempel 3 mm inn. Så pass på at det ikke blir for tynt her, for da blir den veldig svak og vanskelig når vi skal montere boksen. Blir den for stor, så blir det veldig liten åpning i toppen i forhold til størrelsen på boksen. Da. Så OK. Så trykker jeg E på tastaturet og klikker inni her. Så bare tar jeg tak i den pila og drar den gjennom. Og trykker OK. Så har jeg skjært hull igjen. Så da har vi topp og bunn. Det neste vi skal gjøre da, det er å tegne siden. Da går jeg på Create Sketch. Går på Top Plane. Sånn som det. Så går jeg på rektangel, trykker bare R. Og så tegner jeg et rektangel ut. Trykker jeg D for Dimension, klikker på den linja. Skriver inn 30 mm. Og det blir da halvparten av høyden på boksen, som jeg tegner der nå. Lengden her sånn. Den blir da tilsvarende omkretsen på den ellipsen her sånn. Så da går jeg på de tre punktene der sånn. Jeg tar og trykker Measure og bare trykker på den en gang til. Og så kan vi igjen ta bort alle desimalene utenom 3. Sånn. Så har vi lengden på den. Den passer akkurat rundt inn i båndet av de tapphullene der sånn.
Så må vi lage selve tappene, og da går jeg på two point rectangle igjen, trykker her, og så går jeg på midpoint under constraints, trykker jeg på hjørnet og den bunnlinja der, sånn som det. Under dimensjoner så kan vi trykke da det på tastaturet, trykker jeg på den. Den skal være 4 mm høy, for det er materialtykkelsen. På bredden trykker jeg på de tre prikkene. Og nå har vi allerede målet inne som vi brukte på de her tappebreddene der, som var da delt på 60. Så trykker jeg bare på den. Så får vi riktig bredde på tappene. Så da er den tappen klar. Nå skal vi ta og repetere den bortover toppen her sånn. Så da går vi på Create, Rectangular Pattern, og så bare merker jeg det rektanglet. Under antall så kan vi velge da 21 igjen, fordi at den stikker ut, halvparten stikker ut på hver side, og det skal skjæres bort, så da blir det 20 igjen når vi har gjort det. På Distance så kan vi trykke på den her, og så kan vi legge inn, bare bruke målet. Nå er det blitt lagret inn i systemet, så da bare trykker vi på den. Da er det ok. Så da har vi de. Og så må jeg ta skjære bort halvparten av de endetappene. Så det jeg gjør da, at jeg først bare merker den, hele den, og så trykker jeg X for å gjøre det om til konstruksjonsgeometri. Så trykker jeg R for rektangel, og så tegner jeg et rektangel der sånn. Så da har den fått riktig bredde. Vi har det samme på motsatt side. Trykker jeg X. Så trykker jeg R igjen for rektangel. Går dit. Så da har vi skissa vår klar. Da kan trykke Finish Sketch. Kan jeg merke hele den plata her. Sånn. Trykker jeg E for Extrude. Taster inn 4 for høyden. Og Enter. Så da har jeg halve sideplata. Så da går jeg på Create. Mirror. Trykker jeg på den plata. Og under Mirror Plane så velger jeg bare endeplanet der sånn. Og join, og så OK. Så da har vi den. Så skal jeg tegne kuttelinjene, fordi den her er jo i utgangspunktet ikke fleksibel, det er kryssfinert, så vi klarer ikke å bøye den rundt den formen her sånn. Da høyreklikker jeg her, velger Create Sketch. Nå skal jeg lage den første skissa på dette planet, og så må vi lage en helt ren skisse etterpå, som vi kan bruke da til å lage kuttelinjene på, for når vi eksporterer vektorgrafikk fra Fusion 360, så vil den ikke ta hensyn til om det er sånn type hjelpelinjer, eller om det er de linjene som skal være der. Også linjer som er skjult vil komme med, så at vi er nødt til å ha en helt ren skisse. Det jeg gjør nå, det er å gå på høyreklikket, og så velge Sketch og Project, så klikker jeg bare på toppen her sånn, og OK, og da får jeg projisert alle disse her konturlinjene til skissa. Så går jeg på Line, trykker X for at det skal være hjelpelinje bare, trykker jeg den og går ned til den, det punktet. Så går jeg på Create, lager jeg da Rectangular Pattern, og Objects, det er den. Da ser du da legger pila seg i X-retning. Så da kan vi ta og gå på Distance. Kan vi ta det minustallet, så pila peker mot venstre, så hvis vi skal gå motsatt vei, så bruker vi minus. Det er allerede lagret her sånn. Går på minus, sånn som det. Under antall, så blir det 121 for å få riktig antall. Da får vi delt hver av tappene på midten, og så får vi tre sånne kutt imellom. Så ett på hver side av tappen, ett i midten, og så tre imellom. Så er den grei. Trykker jeg bare OK der. Og så trenger vi i tillegg nå noen linjer som går på tvers. De trenger ikke tegnes hele veien. Vi kan bare gå på Line. Starter jeg her, så jeg tegner en litt under toppen. Kan bare gå bort dit, for eksempel. Så skal jeg ha to, et lite stykke nedpå her. Et linjepar, her sånn. Så skal jeg ha et linjepar som går rundt midten omtrent. Så bare pass på at dere ikke lager sånne relasjoner, at ikke dere klikker på midten og får den midpoint. Hvis dere gjør det, så er det bare å slette det etterpå, men det er like rett å bare unngå det. Så bare trykker der.
som går ut. Så det eneste relasjonen dere vil ha, det er den 90-graderen. Og det ser dere hvis dere får en sånn T på dem, så er det rett. Vi starter der. Så går dit. Derfra til dit. Og så en i bånd. Så skal jeg legge inn litt mål. Går jeg på, trykker bare det på tastaturet. Så skal jeg ha 5 mm avstand mellom alt dette her. Så jeg trykker 5 på tastaturet her nå. Sånn. Så skal jeg ha 5 mm mellom de to. Sånn. Og så vil jeg ha samme avstand mellom disse linjeparene nedover. Og da tegner jeg bare inn, rett og slett trykker L på tastaturet for line. Passer på at det er konstruksjonsgeometri jeg tegner nå. Og så tegner jeg bare noen sånne nedover et annet sted innimellom her. Mellom de to. Og mellom de to. Så det viktigste nå er bare at de blir stående rett opp og ned, altså at de blir 90 grader på, 90 grader på de linjene som dere tegner ifra og til. Dit, og derfra, og dit. Så går jeg på equal under constraints. Så sier jeg at den skal være lik som den. Den skal være lik som den. Den skal være lik som den. Og da er de korrekt basert i forhold til hverandre. Så skal jeg tegne de linjene som faktisk skal brukes til kutt. Og da trenger jeg bare to. Som blir den ene rapporten på en måte som skal gjentas bortover. Så da trykker jeg L på tastaturet, og så trykker jeg X for å ta bort konstruksjonsgeometri og begynne å tegne vanlige linjer. Så starter jeg å gå derfra og ned dit. Lager jeg en åpning, så går jeg derfra og helt ned dit. Så lager jeg en åpning, så går jeg derfra og ned til bunnen. Og så lager jeg en overlappende linje her, der jeg starter derfra, går ned til hit. Så blir det en avstand der, så går jeg derfra og ned hit. Sånn. Så det er de linjene jeg trenger. Så kan jeg ta og bare slå av konstruksjonsgeometrien, for den bare vil være i veien for det jeg skal gjøre videre nå. Og så trykker jeg finish sketch. Så da har jeg de linjene, og nå må jeg lage en ny skisse på samme planet. Bare trykker på sketch her oppe, og trykker på det. Flytt den opp igjen. Og det jeg skal gjøre nå, det er å speile de, eller ikke speile de, men også å repetere de bortover på den plata her. Så trykker jeg på de linjestykkene der. Den, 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 den og den, og nå holder jeg innerst kontroll for å få merke alle sammen. Så høyreklikker jeg, velger sketch og project og OK. Så er de projisert til denne skissa. Og så går jeg på create rectangular pattern, så merker jeg disse. Og nå skal de repeteres bortover, da blir det 61 repetisjoner nå, det blir 60. Halvparten så mange som vi lagde av de kuttelinjene som vi hadde hjelpelinje på bortover her, for det er jo da vi har to. Så da blir kvantiteten blir 61. Og distance, der har vi den minus 268 som vi hadde der sånn. Så da er det riktig her sånn, så kan vi ta oss bare ta bort her igjen, gå på suppression, så bare fjerner vi den siste rapporten der sånn. Så trykker vi OK. Så kan vi i tillegg bare fjerne de to linjestykkene her, for at de har vi ikke bruk for. Den blir bare kuttet på samme plassen som utvendig formen blir kuttet. Så går vi på finish sketch. Så nå har vi alt vi trenger for å lage den her boksen. Så da går jeg først for å lage kutta som profilkutta, så går jeg på skissa, jeg bare skjuler den, så at jeg har bare disse her, jeg kan egentlig bare skjule alle skissene. Så går jeg på utilities, og her har jeg, under add-ins, så har jeg lastet inn
som heter SaveDXF for laser cutting. Den er gratis. Du finner den under Fusion App Store. Så trykker på den. Og så legger jeg inn 0,15 mm som kurve. Hvis dere går opp på 0,2 så blir den veldig vanskelig å få sammen. Går opp på 0,1 så kan den bli litt slarkete kanskje. Men 0,1 også fungerer helt greit, så lenge dere skal lime den. Så 0,15, og så trykker dere bare på de overflatene, en om gangen. Først den, trykker OK, lager i fila der dere skal ha den, i den mappa dere ønsker å ha den, og så gjør dere bare gjentar dere det på alle disse tre delene. Når det gjelder selve skissa som vi skal bruke, så er det den her. Den bare høyreklikker vi, og velger Save as DXF. Og legger den inn i samme mappa, og så kaller den da for flexkutt eller et eller annet sånt nå, så at dere kan skille de. Så henter dere inn disse tre, eller disse fire DXF-filene da, topp, bunn, side og flexkutt, inn i laserkutteprogrammet deres, så plasserer de korrekt i forhold til hverandre, og skjærer den ut. Så det var denne øvingen. Hvis dere har nytte av øvingen, så er det fint, veldig hyggelig hvis dere legger inn en kommentar under filmen, og kom gjerne med tips også om ting dere har behov for å få instruksjonsfilmer på, så må du bare ta kontakt og komme med forslag.